rekommendasjonen. Tusen takk for at akkurat du har klikket deg inn på en ny video. Om du så en boy, en girl eller whatever, I don't care. Tusen takk for at du her. Det fett. Vet du, kjører kjapp litt deduksjon. Kan du være til noen nye tryner her? Mitt navn Fredrik Hansen, 25 år. Bor i kollektiv med Nelly og Mark Mark. Super happy med det. Beste avgjørelsen jeg har gjort. Kanskje ikke beste, men den... Jo, vet du hva faen? Kanskje beste. Tusen takk for at dere fantastiske engler har fått meg opp på 10.000 på Instagram! Woo! Og takk til alle dere som delte. Det var så nærme. Det sykt ordentlig til dere. Vi kan ikke stoppe her, kan vi det? Bare ga inntrykk at du kan gi deg når du har nådd. Nei, aldri vær fornøyd. Gå i jakt neste shit. Og derfor så skal jeg følge noen heldige av dere som følger meg nå. Ja, abonner. Kanskje er som alltid. Harald Challenge. Finn bildet som jeg har lagt et eller annet sted i videoen. Og vinn en shoutout på enten TikTok eller i Instagram. Ok, det skal filmes video! Men først må vi få rydda den dritten her. Okay. Nei, må du ikke spørre, Markus. Om jeg... Se så glatt det ble! Jeg vet det. Ja. Fuck, den malingen er lakkes til skyr. Bare gjør det ferdig, du! Nei, jeg lurer bare etterpå om hvis du orker, var ikke det om du kunne hjelpe meg med en video til en mail? Ja, ja, absolutt. Er det greit? Fordi jeg har noen sånne kyssebilder også jeg har med, faktisk. I forhold til koronareglene så er vi klemmevenner alle sammen. Så vi er sammen? Ja, så dette her er mer enn en meter, for de som lurer. Ja. Jeg skal stille dere en rekke spørsmål. Jeg skal graves inn i min sjel. Ok. Nei, vent. Jeg er ikke fornøyd. Nei, jeg var jo ikke en ting. Det er greit å gjøre, ja. Men, ja, for du blir ikke for mye av friendet, eller? Nei. Jeg blir ikke det. Men skjønner hvorfor jeg hamner helt opp under vokset. Du får prøve å sitte der igjen, da. Nei. Har du så kort rygg, da? Nå må vi samarbeide. Markus, kan du forlenge ryggen, eller kan du krøke deg sammen i quasi-målestil? Hva heter det etternavn? Nelly Krokstad. Takk. Krokstad. Ja, men det er jo krok i ryggen, ja. Det var en joke. Kjempegøy. Nå blir jeg flau. Men ja, det vi skal gjøre i dag, vi skal ta litt med kollektiv check. Og så skal vi se hvor godt dere kjenner meg. Tilbringet. På papiret, hva blir det da? En måned og noen snacks. 4 dager. Ja. Så, ja. Det kan vi egentlig bare kjøre på. Er det noe dere er spent på før vi starter her? Om jeg blir positivt overrasket om flinke, det er jeg spent på. Ja, men blir du positivt overrasket hvis du er flink? Ja. Eller er det sånn at dere gir deg egentlig totalt fall? Nei, men man går jo rundt og man tror man kjenner hverandre. Ja. Og så er det litt sånn, har han søsken? Ikke sant? For det er bare, det er ikke noe man snakker så mye om. Nei. Men da. Spør du meg, så spør jeg deg. Men da kan vi egentlig bare kjøre på fokus. For jeg lærte en del av meg selv når jeg gjorde dette her nå. Ting som jeg aldri tenkte jeg skulle huske igjen. Kjør! Hvor mange barnehager har jeg gått på? Herregud. Det husker jeg du sa til meg, men det er glemt. Vi snakket om i går. Vi burde oss. Skal vi se. Ja. Ok, jeg er klar. Klar. Ferdig. Go! 4. 1. Markus er riktig. Nei! Ja, det var det. 1 poeng til Marky Mark! Jeg tenkte at du bodde på Oppgård ikke så mange år, ja. Ja, nei, jeg kom jo først dit til 2. klasse på barneskolen. Nei, 3. klasse. Før det så har jeg bodd sånn cirka overalt. Jeg visste bare at Fredrik ikke har vært en sprettball i sin tid. Ja, vært en sprettball. Så har ikke sluttet med det, da. Nei, det har jeg ikke. Hva var den første sangen jeg lærte meg utenatt? Å, fy Gud. Skal
skal man ikke liksom... Det er jo litt sånn der one in a million question da. Ja, det er vel da, direkt på første, så det... Ja, hvilken sang du lærte deg, ja. Du er 9-5. Altså, tenker, vi tenker ikke barnesang, vi tenker sånn sang. Ja, normalt. Det er ikke sånn bare veldig lang. Nei, nei. Okay. Ah, ja, ok, men da må jeg ta på. Det må du spesifisere da, du nerd! Jeg gøtse på Blue Dabadi Dabada. Åh, oh, det var et godt forsøk, men det var faktisk Queen of my Castle. Ingenting. Blatt. Blatt. Det er feil, jo. Ja. Åh, sorry. Denne burde dere jo faktisk kunne, hvis dere har følt litt med i timen. I don't. Hva heter mamma? Var det det? Nei, var ikke det. Han, nei. Så det jeg visste. Det var sånn poeng, så hadde jeg gitt av spørsmålet. Ok. Det er, har jeg noen gang blottet meg? Med viten eller med vilje? Ja, det er innover. Må vi spesifisere ord, eller bare ja eller nei? Det er bare å spesifisere ja eller nei. Ja, ok. 1, 2, 3! Ja! Ja, det var jo egentlig klokkeklar. Ja. Bonuspoeng! Er det noen som vet hvor? Du blottet deg. Nei, men når jeg skulle be deg holde kjeft, og så satt du på doklissnaken, da blottet du deg på meg i hvert fall. Ja, men det... Det er blottet! Det kan ikke jeg huske. Så du dikken min? Mm-mm. Du gjorde det? Ja. Så du etter? Nei! Gjorde sånn med en gang, liksom, i det tok. Var jeg full? Jeg vet ikke. Jeg kan ikke huske det er et ål. Jeg har to stjerneforslag. Ja, to, ok, kjør. Chatroulette og YouTube. Begge! Nei, jeg tenkte faktisk på barneskolen. Nei, ja, barneskolen, men jeg klarte å blotte meg for alle timene. Men... Hæ? Hvordan da? Jeg har faktisk aldri vært naken på Chatroulette, men jeg har jo... Vært naken på YouTube. Jeg har blottet meg på YouTube, for du løp inn og sa Fredrik få ned videoen. Ja. Ok, men det er bra! Det er bra! Ok! Har jeg noen gang vært med i et pyramidespill? Hva er det for noe? Så, ja. Men det er jo, ja, er, du får en jobb av noen som tjener penger på deg, og så ansetter du noen, ja. Så tjener du penger på de og sender han. Du kjøper noen ting av noen som du skal selge videre, og så... Klar, ferdig, gå! Ja. Forundrer meg ikke. Nei, for... Er det et ja, forundrer meg? Ja, forundrer meg faen ikke om du har gjort det. Åja, så det er et ja, men litt sånn artig. Ja, det var litt artig. Ok, ok, men det gjelder artig er bra. Jeg har poeng på begge. Hva er det beste Harald kan få på soverommet? Er det sex, liksom? Ja, jeg skulle til å skrive sex. Er det det du mener? Ja, det går vel under... Skal vi spesifisere sex? Ja, spesifisere en stilling, liksom, eller hva... Ja, altså, hva er det beste jeg kan få på soverommet? Det er jo, altså, uansett om det er mat eller sex eller noe der, men det er åpenbart seksuelt. Får vi poeng for mest kreativt, så? Altså, hvis det er feil og det er jævlig kreativt, så skal jeg vurdere det. Give your answers! Nei, jeg vet ikke. Hva? Jeg har ikke tenkt. Oi, ferdig. Jo, ja, ok. Ratchet. En god puss. En god puss, og... Sex med kebab. Ikke sex med kebab, men sex og kebab. Ok, begge to var veldig kreative, og en god puss er teknisk sett riktig. Men jeg var ute til deg nå. Ja. Så ikke noe kebab og sex? Aldri hatt, faktisk. Jeg har dog hatt en god puss. Ja. Har du noen gang har du hatt sex her når vi har vært hjemme enda? Vi trenger ikke å snakke om det, det er litt trist. Nei, for jeg bare, du har jo ikke det, jeg har ikke hørt det. Jeg har tenkt meg på her. Har du gitt meg? Ja, men har vi vært? You devil you! Det visste ikke jeg. Jeg har ikke hatt sex med noen. Nå mener jeg. Har du ikke? Nei. Det var jo litt leit, Markus. Ja. Jeg var sikker. Jeg var sikker på det. Nei, bare jeg, At du har, jeg kan ikke huske at du har hørt at du har delt ut noe kokos. Men jeg sa til Nelly Gård, det er litt vanskelig for meg å bli gitt opp på det her også. Kunne sitte sånn. Men det er jo, jeg spilte scenariet mitt i hodet jeg var på kikket i går. Det er høyt nok til å bli ryddet. Ja, hvis det spørs på høy person. Ja, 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 åpenbart ikke noe, ja. Da, ellers er det ikke noe. Du har jo trappa, da. Ta noen. Det kan være sutrasjon. Hvor mange skilsmisser har jeg vært gjennom? Med deg eller med foreldre? Du, altså. Du skjønner at jeg har ikke gitt deg. Den er god. Jeg vet ikke, Laila har hun vært... Har Laila vært? Har Laila vært gift? Har Rune vært? Har Rune vært gift? Har dem vært gift? Ja, ikke sant? Ok. Ok, nå er jeg klar til det. Ja. Ok, 1, 2, kjør! 0! Oi! Det vet du hva? Jeg tenkte 0, ja, men det er ikke kun det. Det er faktisk 1, for mamma var gift. Åh, ja. Ikke pappa, men hun var gift. Hvor mange ganger har mine foreldre tatt meg med pølse i hånd? Ufta. Eww! Åja, Gud, jeg skjønte det. Jeg tenkte sånn der, ja. Hva var det du tenkte nå? Jeg holdte på, jeg tenkte bare sånn, ja, jeg spiser så jævlig mange pølse opp. Det er umulig å svare på. Ok, ja.
Men du var veldig... Du var veldig med en pølse selv da. Du var veldig... Ja, det jo en viner i hvert fall. 1, 2, kjør! 1-0. Jeg hadde alt over 10 hadde jeg godkjent. Hæ? Ja, jeg har tatt deg så mange ganger. Ja, jeg har tatt meg med løsmuser og hele... Hva er alle dager? Men hvor er du runker i huset? Hvor mye? Nei, hvor? Altså foran hva du skal gjøre, liksom. Og så kan det stuke, ja. Altså... Ja, det har vært 3-4 der. Åh, herregud! Bad et par ganger, mye soverom. Ja. Hadde ikke lås. Men dere har ikke lås til? Nei, ok, da er det litt kjipt. Lurespørsmål? Ja, nei, det var fordi at jeg vet ikke, men det er hvertfall over tid. Okay. Så jeg hadde godkjent alt over tid. Jesus! Ja. Jeg har ikke blitt tatt én gang. Ja, hæ? Faen, men ninja-runker er du? Ja, jeg er skikkelig på... Du skal shotte-leke den leiligheten her, når du skal filme noe. Vi må kjøpe shotteglass først. Ja. Det har vi ikke. Faen, det må vi ha. Ja. Men skal vi kjøpe noe plastikk, eller kjøper vi sånn... Ordentlig shotteglass. Vi tilter et sånt baris-bilder av oss på. Ja, ja, selvfølgelig. Pupper og pikk. Ja, alt. Har jeg noen gang fått en blåveis på byen? Altså en blomst? Ja, en blomst, ja. Ja. Tidager, ho! Ja. Oi, dæven, oi! Tegner du meg som får en blåveis på byen? Ok, nå er jeg veldig spent. Ja, det var en kjedeligste svar. Ja, og... Hvis ikke, så får du en av meg. Jeg tror ikke det. Johannes, ja. Det er en periode... Jeg kan ta 21% skyld. Ladies and gentlemen, oss. Kjør! Hvor mange skoler har Harald gått på? Ok, ja. Rommer i hund. 1, 2, 3! 3. 7. 3, 7. Så er jeg 4. Det er 1 bonusskole. Du har gått på like mange barnehager som skoler. Det er sykt. Ja. Og barnehagen er 2 år, liksom. Da kan du tenke deg min turbulente fortid. Det er ikke så rart du ikke har så mange barndomsvenner. Nei! Jeg har jo ingen! Family. Ja. Ja. Min familie! Ja! Hva, oi, det her vet jeg Markus kan. Hva er mitt kjendis-crush? Jeg har nevnt dette der flere ganger. Det kan ikke jeg huske. Kanskje når du hører det. 2, 3! Cara Delevingne! Det er Cara Delevingne. Jeg har aldri hørt det. Du har vært stedet flere ganger. Aldri hørt deg nevnt det. Bonusspørsmål, hva er ditt kjendis-crush? Jeg svarer. Det er ikke alle. Ja, ja, det er sant. Jeg kom på det når jeg sa det. Det er jo pointest, det er posterbord. Har jeg hatt alle kjønnssykdommer som er å ha, uten å gi på AIDS-en? Det er noe jævlig raske folk i. Det er 1, 2, 3! Nei. Nei. Nei, jeg er faktisk ikke. Ja, men det var det. Det var alt. Det var alt. Det var, ja, altså bonus da. Ja. Hva heter moren min? Ja. Jeg elsker Morten Brøy, den er så herlig. Jeg elsker også Morten Brøy. Du må da ha mer med Morten. Ja, jeg er jo med når som helst, så det er bare å spørre. Men jeg kan få med hit en gang da. Ja. Ja, det kan vi gjøre. Bli kjent med... Bli kjent med Laila. Ja. Ja, faen. Ja. Faen! Laila! Ja, du var... Ja, ok, veldig bra. Tusen takk for at du var med. Det var koselig. Ja, det var veldig hyggelig. Ja. Ja. Nå skal jeg snart bli filmet. Yes! Det er veldig grovere, tenker jeg. Ja. Og nå har vi rendret, så nå skal jeg sjekke om jeg gjorde noe feil, hvis ikke jeg redder noe ditt. Her kan du gjøre noe. Hva skjer da? Åh, det var så lettest. Jeg er så heldig. Jeg har legit de beste fuckings folka ever å bo med. Jeg var sånn, jeg er bullshit. Jeg er en shit kid. Ja. Burde ikke være så heldig. Sykt glad for at jeg er så heldig. Tusen takk for innsatsen, som alltid, Nelly og Markus. Det er dritgøy å filme med dem, og bare at de er her hele tiden, jeg har muligheten til dette her. Awesome! Hvis dere likte en video, legg det ned i kommentarfeltet, sånn at jeg vet hva det er, og hva vi ser på. Build up the action! Thank you. Vi skal også trekke en heldig vinner fra forrige ukes challenge. Joachim S. Noen. Joachim Snoen på Instagram. Get that shit down! Tusen takk. Hver i dag, det er ikke det jeg betaler en gang, fordi at jeg har fucking blendingsgardinene mine foran. Og det er varmt, men det blir litt kjøligere nå, og det er chill. Og tid for å gjøre mye romantisk shit, mat til hendene kanskje, I don't know. Åh, det vokser! Jo, jeg blir så happy! Ok, jeg skal holde kjeft nå, ok, det er drittlei å høre på den nedleggen her konstant. Takk for at dere har fulgt med så langt, I love you guys. Hvis dere vet noe som ikke er abonnert, så do that shit, ok?